Jeg står nå utenfor Birkebeinerkontoret på Kappa Arena. Jeg skal intervjue dagligleder for rittet, Tone Lien. Er det noe nytt med Birkebeinerrittet i år? Ja, vi har endret løypa litt fra start, og det betyr at det blir 2,3 kilometer lenger. Og så har vi utbedret et parti i løypa som gjør at det blir noe farligere å sykle ned fra Skamsetra. Det vil si farten blir høyere, og da hvis man er litt uheldig og velter eller slår seg der, så kan man slå seg mer enn man har gjort der tidligere. Og så ser vi også at sjøseteveien er av dårlig kvalitet, sånn at den blir også farligere å sykle. Det er mer humper og revner i asfalt. I dag er det 6 dager igjen til rittet. Hvordan går forberedelsene? Det går bra, men det er veldig, veldig mange små ting som vi holder på med nå. Det er jo pakking på lagret med alt som skal ut til matstasjoner og servicestasjoner. Det er de siste endringene på til deltakelser. Det er masse informasjon som skal ut. Nå har vi de første møtene med alle frivillige her på arena i dag. Og vi har møte med frivillige på Lillehammer i morgen. Så til sammen så invinuerer vi nå disse 2 dagene her 2400 frivillige til å komme og møte oss enten her eller på Lillehammer. Og den fredagsbyrken her ferdig med å bli ganske stor. Ja, den var fulltegnet i januar, sluttet av januar, så da fikk vi 5000 deltaker der, så det er kjempebra. Hvordan ser fremtiden ut for Birkebeinerarrangementene? Jeg tror at fremtiden for Birkebeinerarrangementene ser ganske lys ut, og det tror jeg handler om at mange synes det er gøy å holde seg i form og liker å bruke Birkebeinerarrangementet som et mål for treningen sin. Så derfor så tror jeg Birkebeinerarrangementene har en lys fremtid. Det er mange som synes sykkel er gøy, det er mange som synes det er gøy å gå på ski og løpe også. Er det noe du vil si til de tusenvis av deltakerne som snart inntar arena? Jeg tror det gjelder nå å forberede seg godt, spise riktig og lade opp. Det lønner seg å ikke trene alt for mye de siste dagene, for det man ikke har trent nå, det tror jeg ikke det er vits å drive og stresstrene nå. Og så tror jeg det er klokt å bruke huet, altså når de står på startstreken, konsentrere seg om å passe på å ikke være fare for seg selv, og ikke minst andre. Så man sykler forsiktig. Og så må de i hvert fall ikke høre på noe iPhone eller musikk underveis. Det har vi sett at kan gå veldig galt hvis noen velger å gjøre det. Nå må de, her er det så mye folk og så mye å passe på at man må være fullt konsentrert hele turen. Og så tror jeg bare det er å nyte det og ha det gøy. Ja, tusen takk.